Hei, Dagfinn Rognerud her, ambassadør i Better Globe siden 2006. I denne videoen her så vil jeg lære deg hvordan du logger gavekort i Better Globe. Gavekort på tre fra Better Globe som du kan gi bort i julegave eller ved andre anledninger. Men nå er det jo snart jul, så da anbefaler jeg alle å gi grønne gaver til jul. For å kunne gjøre det så må du ha en konto i Better Globe selv. Det er i hvert fall det enkleste. Hvis du har det, da trykker du bestill her. Og kjøper det minimum ett tre selv. Når du kjøper det ett tre, så vil du få en konto i Better Globe. Og du kan logge inn ved å trykke her. Og med ditt kundenummer da, og ditt passord, så kan du logge inn på din egen Better Globe-side. Når du så er inne der, så kan jeg nevne først og fremst at om det er din brukerprofil, det som står i fornavn og etternavneboksen der, det er det som vil bli stående på gavesertifikatet nederst, så jeg skal vise det når vi kommer så langt. Når du er klar for å kjøpe gavekortet, så trykker du på gaver her borte. Da kommer du hit, og da kan du velge det antall gaver du vil gi. Hvis det bare er ett 3D-snakk om, så klikker du, sett et ett-tall i den boksen der, og da ser du at det blir 17 euro der. Vi tar så utvide feltet litt, så du ser her. 17 euro der. Og betalingsmåter, da kan du velge Better Globe-kontoen din, eller du betaler fra det kortet som ligger inne. Hvis ikke kortet ditt ligger inne, så kan du registrere kortet ditt inn her ved å trykke der. Så trykker du neste. Når du så kommer hit, så har du to valg, eksisterende kunde eller ny kunde. Eksisterende kunde, da må du vedta kundenummeret til vedkommende som du ønsker å gi et tre, fordi vedkommende har Better Globe-konto fra før. Taster du inn nummeret der og trykker på vis navn som en ekstra sjekk for at sikre på at det går til riktig person. Hvis det er en helt ny kunde, som det ofte kan være, så må du fylle ut alle de feltene her som har rød stjerne. Kan du bare ta et eksempel her. Og passordet må bestå til minimum 6 tegn. Og e-postadressa må inn her, men hvis det er en liten unge eller en du ikke vet e-postadressa til, så kan du bare sette inn din egen e-postadresse. Dette her er opplysninger som kan endres i ettertid, så det er ingen problem. Trykker neste. Da ser du at du kommer til step 3 på kjøpsprosessen, utsjekking. Da bare kontrollerer du at alt du har sett inn er riktig, eventuelt går tilbake og retter. Her hokker du til hvis du ønsker at gavemottakeren skal motta nyhetsbrev i Better Globe, og den der må du hokke til for at du samtykker i avtalevilkårene som Better Globe har. Når du nå trykker fullfør og betal, så blir gavekortet skapt, og du vil finne at det gavekortet. Du kan printe det ut direkte, eller du vil finne det at her inne på sertifikater. Da klikker du her, så velger du gavesertifikat her. Og da ser du her slik, bare justere vinduet her litt, og ser du her at det siste gavekortet er logget 7. desember, altså i dag. Du klikker på den linken borti her, så vil det laste seg selv ned. Du kan åpne gavekortet her slik. Og her ser du vedkommende har fått gave på 1-3 med kundenummeret der og navnet der. Og som du sikkert vet så har det en verdi da, i dag på 17 euro, men vil jo få en større verdi i årene som kommer fordi at Better Globe Forestry kjøper tilbake treet fra den som eier det med en årlig sum. Så totalt vil vedkommende få tilbake 208 euro. Så det er veldig bra, og en fin gave å gi bort. Og så er det fra Dagfinn Rognerud i det tilfellet her, for det er min konto dette her er kjøpt ifra. Det gavekortet her kan du selvsagt printe ut på en fargeprinter da, med et fint papir, og så kan du sette det inn i en rame, pakke det inn og gi det bort i gave. Det er jo en grønn og flott gave. Den er bærekraftig. Better Globe ansetter jo mange folk. Vi tilfører rent vatten. Vi
driver med mikrofinansiering for fattige kvinnfolk i, eller fattige bønder i jordbruket, fortrinnsvis kvinner. Og vi har finansiert 5 skoler som er i drift. Alt dette på grunn av vår lønnsomme og bærekraftige treplanting. Så da håper jeg at du vil benytte anledningen til å gi mange grønne gaver i år til andre. Og for alle som får en grønn gave, 3 i BT Globe fra deg, så vil de jo naturligvis spørre hva det er for noe. Da har du kundenummeret, og du kan hjelpe dem å logge inn, for du har logget passord til dem. Så kan de logge seg inn på sin egen webside og lese mer om BT Globe, og kanskje til og med kjøpe flere tre hvis de finner det fornuftig. Om du skulle trenge noe hjelp, så er det bare å ta kontakt med meg personlig eller BT Globe support på e-mail support@btglobe.com. Da ønsker jeg deg en fin førjulstid, god jul og godt nyttår. Ha det riktig bra.